Bra, Erik, kom igen. Ja, du er topp, over topp. Nå har du toppkontrollen. Ja, kommer du opp. Ligg tungt på han. Bust, bust. Kom opp og sånn der. Vri deg mot ham. Ansiktet mot ham. Ansiktet mot ham. Vri deg med ansiktet mot ham. Så bra, Erik. Ansiktet mot ham. Vri deg nå, vri deg! Vri.